Stavanger, the most beautiful city in the world. På å si som vanlig så starter dagen i Stavanger med regnvær, men det skal faktisk regne relativt lite i løpet av dagen, og i morgen og i overmorgen er det meldt om oppholdsvær, men ikke noe særlig varmt. Så det er jo ikke akkurat sommervær dette her. Nede i Spania, der stiger temperaturen mer enn hva folk flest setter pris på. I dag er det meldt 42 grader. Hva for verden kunne ikke Stavanger fått 15 av de gradene? Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.